så mye. Ja, nå skal jeg da hoppe etter han Bardal. Eller kanskje mange Bardaler. Men allikevel, gud, hvor artig å kunne få komme hit i dag og erfaringsdele helt fra Tromsø. Vi er som sagt 24 barne- og ungdomsskoler som er med i Tromsø, og vi trives. Vi trives veldig godt med det. Vi har jo også gjennomført undersøkelser i Tromsø, og vi er veldig like de tallene som han Kjartan presenterte for dere, og det er veldig godt å kunne bli målt og kunne dokumentere at trivselsprogrammet virker også i Tromsø. Det er kjempe godt å vite. Men så er jo jeg av den oppfatningen, jeg er jo lærer i bunn, og jeg vet jo at hvis jeg skal undersøke hvordan barn egentlig har det i forhold til i sin kultur, så må jeg snakke med dem. Og det gjør jeg stadig vekk ute i friminuttene på den barneskolen som jeg jobber og er undervisningsinspektør på. Jeg er ofte ute, jeg ser dem leke, jeg ser alle aktivitetene som de gjennomfører i friminuttet, og jeg prater med dem. Det er veldig deilig da å høre og gå bort til en tredjeklassing og spørre, hvordan har du det egentlig? Har du det bra? Ja, jeg har det kjempebra, sier han da, ofte. Men så må jeg jo spørre om det som man kanskje lurer mest på. Enn hvis det er lite å gjøre, eller du ikke har noen å være lamme, hva gjør du da? Da svarer tredjeklassingen, jo, da går jeg bare til en teaktivitet. For det er så mye forskjellig vi kan gjøre nå ute i friminuttet. Og det er deilig å høre. Det er deilig å se. Og alle lærerne mener på våre skoler og på de andre skolene vi er med på i Tromsø, at dette har gjort noe med utemiljøet vårt. Det er veldig godt. Det jeg også tenkte jeg skulle si bittelitt om, det er at den nominasjonsprosessen som er i forhold til hvordan de her elevene blir valgt ut, er jo sånn som han Kjartan var inne på, det gjør noe med hvem som blir valgt. Vi får gjerne de elevene som er litt stille, men veldig flinke og inkluderende. Det så vi også når vi startet opp i Tromsø for snart 3 år siden, at det gjorde også noe med de som forventet å bli valgt. Sant. Det er bestandig noen som forventer å bli valgt og skal være de ledere, og så ble de ikke det. Det skapte ganske mye uro i miljøet på våre skoler. Og det gjorde også at vi fikk stoppa en mobbesak. Og da var vi i gang. Grunnen til at vi fikk stoppa den var at vi snakket veldig mye med de her trivselslederne våre i forhold til det her med samarbeid. Det var ikke å sladre. Vi skal samarbeide med dem for å kunne ha et godt miljø på vår skole. De kommer til oss, de forteller oss hva som skjer, og vi, selv om vi er voksne, og selv om vi kan mye, og selv om vi er pedagoger, så vet ikke vi hva som egentlig skjer hvis ikke barna forteller oss det. Det er kjempeviktig å ha med seg videre. Vi er som sagt på 24 skoler. To av dem er store ungdomsskoler som vi startet opp med i høst. Der er det ikke nødvendigvis en kultur for mye aktivitet ute. De vil helst være inne, og vi har vært innom det. De vil helst også sette med mobiltelefonene sine og chatte, eller hva de bruker dem til. Men de her trivselslederne som ble med nå i høst, de hadde lyst. De hadde lyst til å være med i aktivitet, og de hadde lyst til å gjøre noe for sine medelever. Det som var spesielt artig på den ene av ungdomsskolene, det var å se 60-70 ungdomsskoleelever som står og danser ute i friminuttet. Ulike typer danser, i tillegg til den aktiviteten som skjer. Det vi også så på den ene, det var at vi har en avdeling på den ene ungdomsskolen der det er sterkt utviklingshemmet elever. De kom også ut for første gang blant sine medelever. Fordi at det skjedde noe på skolen, og det skjedde noe annerledes enn det som hadde skjedd tidligere. Så de ble også
en del av det utemiljøet som ikke fantes fra før. Det var også veldig, veldig ok å se og ta med seg. Jeg har også vært i Harstad og kjørt kurs der, og det artig å se ungdomsskoleelevene danse med rektor også da. For de blir også med etter hvert. Så har vi det sånn på våres skole at når vi har samling en gang i måneden, så anerkjenner vi jo de her elevene som også gjør en kjempeinnsats for sine medelever. De får noen diplomer, og de diplomene setter mye, mye større pris på enn jeg noen gang trodde. For det er sånn på siste skoledag at syvende er ikke der, for de har avslutning tidligere enn de andre elevene, på grunn av at de er der en ettermiddag. Og da var det en av de syvende klasseelevene som kom bort til meg og lurte på hvordan vi skulle gjøre det her med de diplomene, ikke sant? For de måtte de jo ikke være foruten. Sånn at jeg sa jo, jo da, jeg kommer i kveld. Og hun som sa det til meg, var en av dem som også takket for å kunne ha fått lov til å være med i programmet, få lov til å være trivselselev, selv om jeg mener at det var høyst fortjent. For hun var jo nominert av sine medelever, men hun hadde satt kjempe pris på det her med å kunne få være TL-elev på våre skole. Sånne ting er godt å høre, i tillegg til at tallene også sier noe om at dette virker. Næringslivet i Tromsø har også brydd seg veldig mye om programmet vårt, og ringer ofte til meg i forhold til ulike ting, både i forhold til samarbeid, og hoppklubben har jo vært sterkt inn, og vi får bruke alle hoppbanene i, eller hoppbakkene i Tromsø når vi har vinterutedager. Og de har også kurs for oss. Sjakkklubben er også veldig sterkt inne hos oss, og gir oss store sjakkbrikker som vi kan bruke ute i friminuttene, og nå kommer de også med sånne store sjakkmatter til oss, sånn at vi kan drive ulik aktivitet, altså at vi skal nå mest mulig av elever, for det er ikke alle som liker håndball, fotball eller ballaktiviteter, men nå har vi aktiviteter for alle, så det er lett å velge. Det er artig. Foreldrene etterspør også mye i programmet vårt. De vil gjerne også delta. Vi har hatt lekekurs for foreldrene i Tromsø. Vi danser på foreldremøtene. Alle de her trivselsdansene som ligger ute på nettsida. Det er også veldig trivelig. Så egentlig skulle jeg jo ha danset med dere også. Og vi har også danset når vi er i streik. For å ikke fryse. Så det... Det skaper veldig, veldig mye trivsel, både aktiviteten, lekinga og dansinga, ikke minst. Men vi danser i alle mulige settinger. Så er vi så heldige at vi har fått NM i basket, som skal være nå 16. mars i Tromsø. Og da er også de over 600 TL-elevene som er i Tromsø invitert for å danse i en pause i en basketkamp. Det synes jeg også er fryktelig artig, å kunne spre den gleden og det samholdet vi har oss imellom. For nå er det faktisk blitt sånn i Tromsø at blant elevene så snakker de om at det er tøft å være grei. Og det er jo den retningen vi vil gå. Vi har jo nettverksmøtene våre i Tromsø, en til to ganger i året i forhold til at den kommer opp sentralt ifra. Og alle, samtlige TL-ansvarlige, altså de voksne, er enige om at dette er et program vi ønsker å fortsette med. De ser at konfliktnivået går ned, og de trenger ikke å bruke mye tid på konfliktløsning som tidligere etter utetida vår. Enkelte ganger har de prøvd å stoppe opp i en periode på grunn av at det er nominasjon og valg av nye TL-elever. Og da ser de at det igjen begynner å gå unge alene. De ser at det igjen
blir høyere konfliktnivå i etter utetida. Sånn at det her et program de snakker om som før vi startet med TL og etter TL-programmet startet opp. Helt forskjellig. Og jeg tenker bare jeg stopper der og sier takk for meg og ifra Tromsø.